Hva er det du gjør? Skal du komme frem nå? Hei. Ok, i dag... Nå er feil. Never have I ever smoked weed. Vent, har du det? Nei, faen. Hei, hei, i dag skal vi spille I have never, eller... Ja, med broren min. Den er stygge, forresten. Men ikke at den andre er pen, da. Den andre er så stygge. Never have I ever smoked weed. Den. The fuck? Hvor er du livet, eller? Hei, vi. Never have I ever had a crush on a guy slash girl before I was the age of 12. Nei, nei, faen, hva faen? Det var i 7. klasse. Jeg har. Never have I ever taken a shower with someone else. Åja, ah, det er mange ganger. Never have I ever peed in my pants in public. Det telser du ikke er sånn 2 år. Never have I ever picked my nose. Kanskje jeg var liten, men jeg gjør det aldri noe lenger. Gjør det hver dag, jeg. Jeg har sånn hønsen. Never have I ever felt like killing someone. Og føler jeg ikke det er noe? Jeg skal være sånn når jeg kjører. Læreren min. Hvor er mobilen min? Never have I ever been in love with a family member. Never have I ever made fun of Justin Bieber. Never have I ever been pregnant. Never have I ever attempted suicide. Never have I ever kissed someone. Never have I ever gone in public without a bra. Never have I ever been a retard. Never have I been in the hospital. Jeg har aldri vært på sykehuset her. Men du er der hver dag fordi du er hjerneskadet. Never have I ever read a whole Harry Potter book. Nei! Jeg skriver at i chatten så leser jeg en hel bok. Vært til flystjern. Flystjern? Ja. Pollskjerm! I have never... Never have I ever shot a gun. Never have I ever played this game. Oh ja! Jeg har det, jeg har det. Og Maren hele igjen, men minst ikke da. Bare hold den her, i hvert fall. Så er det vi samme gjør. Nei, hold her sånn. Så ser vi ikke noe. Den er sånn stram på mitt her. Det ser jeg av. Åpne munnen. Har du sett det der? Ha det!